Jeg traff ham da i 99, rett etter at han, eller et par måneder etter at han ble satt fri av fengselet. Og var i Bonn og møtte ham der for å invitere ham til Norge. Og det som jo var, og jeg hadde da lest meg litt opp på hva som skjedde for 27 år siden da han ble arrestert, for jeg tenkte jeg snakke litt om historien og bakgrunnen og hvorfor han ble arrestert og sånt. Det var han ikke interessert i helt tatt. Nei. Han snakket om fremtiden, visjoner, hva skal vi gjøre nå? Og fortalte, og så husker jeg blant annet jeg spurte ham, for han var jo så oppdatert. Og da sa han at, nei, men de hadde jo prosjekter i fengselet da, for det var jo en del av hans medfanger som ikke hadde det samme forutsetningen som han hadde, som ikke kunne engelsk for eksempel. Så da brukte de, de måtte lage mat selv, så de gikk på et eller annet kjøkken og hentet fisk og kjøtt og alt mulig sånt, og det var da vanligvis pakket inn i avispapir. Og da hadde da, gikk det på omgang og stryk ut der avispapiret og lese, og delvis da øve seg på engelsk for de som trengte det, og for både de som trengte det og andre, så hadde man liksom foredrag om det som sto i avisene. Man snakket om det, diskuterte, hadde det som sånn gruppesamtale. Som gjorde at de da, det var en måte, sa han, vi greide å, vi liksom fikk noe informasjon om hva som skjedde ute i verden, samtidig som vi da hadde skole for de som trengte å lære seg engelsk, for de visste at det måtte de lære seg hvis de skulle, når, eller han sa ikke hvis, når vi kom ut i verden igjen og skulle. Og, to fluer i en smekk. Ja, ja. Og det har jo noe med holdning å gjøre. Det er ikke, jeg kan godt tenke meg at det var vel ikke alle hans medfanger som greide å være så fremtidsrettet og så optimistisk og så, hva skal du si, engasjerte i å finne løsninger. Jeg vil jo tro at noen av dem hadde tunge dager. Men han som personlighet er jo igjen da, altså strukturen presidentembedet hjelper deg, altså jo det hjelper deg nå for du får en maktposisjon, men den personen som fyller dette embedet gjør jo hele forskjellen, og det er jo Sør-Afrika et veldig, veldig godt eksempel på, at du for nå går det jo ikke så bra, og noe av grunnen til det er jo at det har vært andre personligheter som har kommet dit, så, men det var jo en lykke at det var han som var førstemann, for det ga i hvert fall et grunnlag, og så får vi håpe at de greier å bygge videre på det.